Å bo I Aurland betyr gode oppvekst- og utdanningsvilkår. Kommunen legger godt til rette for at barn og unge skal vekse opp I et trygt og utviklende nærmiljø. Aurland kommune har full barnehagedekning. Kommunen driver 3 barnehager I egen regi, Vangen barnehage på Aurlandsvangen, Flom barnehage I Flom og Dalen barnehage som ligger midt mellom Aurlandsvangen og Vassbygdi. I tillegg har vi Spiren gardsbarnehage som privat og idyllisk lokalisert på området til Sogn jord- og hagebruksskole. På Aurlandsvangen det barne- og ungdomsskole, 1. til 10. klasse. Denne nylig fullt renovert og står nå fram som en helt ny skole. I Flom det barneskole, 1. til 7. klasse. Denne ble renovert og utbygd for bare få år siden. Kommunen sin eneste videregående skole Sogn jord- og hagebruksskole. Skolen tilbyr videregående opplæring I landbruk og gartnerarbeid, og alle læreplanmåla tilpassa økologisk landbruk. For å ta annen videregående utdanning må ungdommene I Aurland reise ut av kommunen. De fleste tek den videregående utdanningen I Sogndal. Aurland kommune tilbyr elevene båtskjuss dit, slik at de kan bo hjemme under denne utdanningen. Noen ungdommer tek også videregående utdanning andre steder. De aller fleste av disse bor på hybel.